Selve samfunnskontrakten står i fare om Erna Solberg får 4 nye år ved makta, advarer Jonas Gahr Støre. Men forskjellen i norsk politikk så stor som AP-lederen vil ha det til? Velkommen til Politisk kvarter, der Høyre skal få svar på kritikken de fikk i talen Støre holdt til Arbeiderpartiets landsmøte i går. Og det nok å ta av. Hør bare på hvilke advarsler Støre kom med da han snakket om regjeringens skattekutt. Dette jo ikke bare feil bruk av penger, dere. Dette stikker dypere. For dette svekker vår samfunnskontrakt. Hvor det på første linje står med store bokstaver. Alle skal gjøre sin plikt og bidra etter evne. Det svekker en samfunnskontrakt som sagt opp i så mange land rundt oss. Hvor fellesskapet sprekker. Hvor forskjellene har økt. Og hvor samfunnsplikt har blitt et fremmedord. Dere, vi vil ikke svekke den kontrakten. Derfor må Norge få en ny regjering til høsten. Applaus i Folkets hus. Ingen applaus fra Henrik Asheim som sitter her i studio og stortingsrepresentant for Høyre. Hva synes du om at Støre anklager regjeringen for å svekke samfunnskontrakten? Nei, jeg tror han bommer veldig med kritikken sin. Dette her et parti som har opplevet at valgkampstrategien deres har raknet. De skulle gå til valg på økende arbeidsledighet, og så har den falt for 4 måneder på rad. Nesten like mange måneder som Arbeiderpartiets oppslutning har falt. Den har falt fra 36% til 30%. Og da må man jo finne på noe annet, for i tillegg så etterspør jo partiet hans klarere tale. Og da begynner han å si at hvis Erna Solberg fra Bergen, og du kan si mye om Erna Solberg, men akkurat noen samfunnskontrakt ødelegger, tror jeg ikke man oppfatter at hun at hvis hun fortsetter som statsminister i 4 år, så nærmest faller det norske samfunnet fra hverandre. Dette totalt over the top kritikk, og det som manglet i denne talen var jo faktisk avklaringer på hva Arbeiderpartiet har tenkt til å gjøre politisk, ikke bare den type floskler som kunne vært holdt på et AUF-landsmøte, men kanskje ikke som statsminister. Støre avslutta jo talen med å si at stortingsvalget 11. september blir et verdivalg. Enig? Nei, jeg faktisk ikke det. Norge står nå i en ganske krevende omstilling. Oljeprisen har falt dramatisk. Vi skal gjennom vi skal omorganisere både offentlig og privat sektor. Og jeg tror at vi nå står egentlig et valg hvor vi skal velge mellom å fortsette de reformene vi har satt i gang, rigge om Norge. Alternativet til det jo ikke at ting blir som i dag, men at sakte men sikkert så forvitrer velferdsstaten vår og velferdssamfunnet vårt. Men å si at det liksom står et verdivalg mellom Jonas Gahr Støre og Erna Solberg, at det to vidt forskjellige verdisyn eller samfunnssyn, det mener jeg blir litt pompøst. Hvis du ser på bare Frankrike nå, så kan man risikere på søndag å stå mellom en venstrepopulist som mot NATO og EØS og EU, eller en høyrepopulist som mot det. Det et typisk konfliktvalg. I Norge vi så heldige at vi har noen felles verdier som vi står sammen om. Og du ser det ganske pussy at en mann som ønsker å være statsminister for hele Norge forsøker å lage den typen konflikter. Trond Giske, nestleder i Arbeiderpartiet. Denne snakket om verdivalg kan bare avlyses det? Altså, nå har jo Høyre etterlyst i 3,5 år da, at de mener at Jonas Gahr Støre skal være tydeligere. I går var han veldig tydelig. Både tydelig på kritikken av et land som går i feil retning, hvor arbeidsløsheten rekordhøy, hvor forskjellene mellom folk øker, og hvor de store pengene brukes på skattekutt i stedet for eldreomsorg, skole, jobbvekst. Og han var også veldig tydelig på hva vi vil gjøre med det. Og da blir Høyre veldig frustrert og mener at han går alt for langt. Jeg jo enig i at det jo mindre forskjell mellom politikere i Norge enn i ytterpunktene i Frankrike. Men vi har altså for første gang en regjering som har tyngdepunktet til Høyre for Høyre. Og det jo ikke noe tvil om at når man velger da, for eksempel å bruke mange milliarder på skattekutt til de rikeste i stedet for å øke velferden for vanlige folk, så er det et praktisk valg. Men for Arbeiderpartiet er det et verdivalg, fordi at dypt i våre verdier ligger at vi ønsker små forskjeller på folk i Norge. Vi ønsker at samfunnskontrakten opprettholdes ved at alle bidrar, og at de som har mest bidrar mest. Og når du ser oppløsningstendenser i andre land, så er det for at utviklingen med for store forskjeller, med stor arbeidsløshet og folk som er helt utenfor samfunnet, øke. I løpet av de 3 årene vi har hatt FAP Høyre, så har vi for eksempel fått 40% flere unge uføre. Det folk som varig utenfor arbeidslivet. Det den type tendenser vi skremt av, og jeg tror folk skremt av dem, og jeg tror folk tenker at de ikke vil ha 4 nye år med dette. Men tenker du at samfunnskontrakten i Norge står svakere i dag enn da dere satt ved makta i 2013?
Ja, det gjør den jo definitivt i den forstand at over 100 000 arbeidsløse føler jo at samfunnet ikke stiller nok opp. Det å gå ledig noen måneder mens du venter på en ny jobb, det lever samfunnet selvfølgelig med. Men når folk går i år, og de ser ikke bare der det er høy arbeidsløshet, men også der det er forholdsvis lav ledighet, at jobbveksten forsvinner. Vi har jo nå mange 10.000 færre i arbeid enn vi hadde da Arbeiderpartiet satt i regjering. Det er tap for samfunnet, det er tap for den enkelte, og det undergraver samfunnskontrakten. Men skyldes det fallende oljepris eller ulike verdier? Ja, men alle regjeringer må jo håndtere ulike økonomiske forutsetninger. Vi måtte håndtere en kjempestor finanskrise. Våre handelspartnere raste i BNP, det stoppet opp i den internasjonale økonomien. Jens Stoltenberg sa, vi skal komme oss gjennom den med Europas laveste ledighet. Nå er det altså 3 år siden oljeprisfallet, og FRP og Høyre har enda ingen strategi for å få til ny jobbvekst. Sånn at på et eller annet tidspunkt så må en regjering måles på det de faktisk oppnår. Arbeidsløsheten går opp, antall mennesker i jobb går ned, køene til lærlingeplasser og studieplasser går opp, antall unge som er uføre går opp, og samfunnstilliten går ned, og dette er alvorlig. Vi er ikke der ennå, det sa Jonas veldig tydelig i går, men vi er på vei dit. Jeg mener at dette her, igjen, så tror jeg at hvis Arbeiderpartiet har ambisjoner om å løfte seg fra det lave nivået de ligger på nå, så tror jeg de må snakke om en samfunn som folk kjenner igjen. Og rundt om på kjøkkenbordene tror jeg ikke folk oppfatter at denne regjeringen hverken river ned samfunnskontrakten eller at norsk økonomi er i krise. Faktum er at, og det er dette som er problemet til Arbeiderpartiet, at ledigheten nå går ned. Og økonomene sier at noe av grunnen til det er regjeringens kraftfulle motkonjunkturtiltak. Det er sånn at 80 000 færre mennesker står i helsekø nå enn de gjorde. Vi ser at skolen så lærer elevene mer, veldig mange går i riktig retning. Så er det noen klare uenigheter mellom Høyre og Arbeiderpartiet, for eksempel på hvilke reformer er nødvendige for å ivareta velferdsstaten vår. Og det er jo de store diskusjonene. Men å på en måte importere problemet fra utlandet og så si at det er det valget handler om, det store valget mellom Erna Solberg og Jonas Gahr Støre, er på en måte liksom om samfunnskontrakten skal holde sammen. Det tror jeg ikke folk der ute kjenner seg igjen i. Og jeg tror det skal bli tøft for Arbeiderpartiet å stå frem til valget 11. september og fremstille det som at forskjellen på Erna og Jonas er to vidt forskjellige samfunn. Sannheten er at vi er uenige om en del tiltak og viljen til å gjøre dem. Og problemet også er at Arbeiderpartiet, jeg tror mange i Arbeiderpartiet egentlig var litt frustrert over Senterpartiet de satt i regjering sist, som var en klamp om foten. Problemet er at nå er klampen dobbelt så stor, og foten har blitt mye mindre. Så veldig mange er bekymret for at Arbeiderpartiet nå egentlig går til valg på ikke å gjøre noen ting, og da må man bruke den type luftig, pompøs argumentasjon, som jo ikke er i sammenheng med virkeligheten, men som sikkert slår godt i en landsmøtesal i Oslo Kongressen. Viktig i den, det du kaller den pompøse argumentasjonen, er jo også FRP. Det er ikke bare Erna mot Jonas som er viktig i Støres retorikk. I talen i går så var han også inn på at det blir mer splid dersom dagens regjering blir sittende ved makta. Og vi skal høre et klipp fra landsmøtetalen der han snakker om akkurat det. I mange land ser vi fremmedfrykt som vokser. Vi ser at den anstendige høyresiden finner sammen med en mørkere, sterkere høyrepopulisme. I Norge har vi allerede en regjering med tyngdepunkt til høyre for partiet Høyre. I Norge har vi statsråder som truer med å boykotte medier de ikke liker, som lukker øynene for menneskeskapte klimaendringer, som tar fryktelig lett på kunnskap og fri forskning, som mener at det ikke er en politisk oppgave å motvirke forskjeller, som mener vi trenger et nytt korstog mot islam, som mistenker mennesker som flykter til Norge fra krig og nød, for å ønske å bli båret hit til landet på gullstol. Vi har statsråder som sår splid i en tid som roper på samhold. Asheim, som representant for det Støre kaller den anstendige høyresida, gjør det litt vondt å bli minnet på kontroversielle uttalelser fra FRP-statsrådene? Nei, altså dette her igjen mener jeg da blir på en måte Støre på sitt dårligste, fordi hvis Erna Solberg i 2013 da, på landsmøtet sa, nå står valget mellom å beholde en regjering som har gitt penger til partifeller, som har bygget stabber, som har gjort sånn og sånn, eller ansatt egne venner og måttet gå av på grunn av det. Dette er et valg mellom korrupsjon og en ny regjering, så ville det også vært ganske pompøst. Sannheten er at du må jo se på hva en regjering
faktisk gjør. Og det regjeringen gjør, det for eksempel har forpliktet Norge til EUs 2030-mål på klima. Vi har levert det grønneste budsjettet noen gang. Og ja, regjeringen har håndtert en massiv flyktningekrise på en veldig god måte. På en måte som har gjort at vi både har bærekraft, vi bosetter flere flyktninger nå enn vi noensinne har gjort. Og igjen, jeg tror det veldig langt mellom den virkeligheten folk ser der ute, og den retorikken som Jonas Gahr Støre bruker nå, for å forsove til å prøve å lappe sammen sitt eget parti, fremfor å sette en diagnose på samfunnet som folk forstår. Giske, hadde dere kalt det her et verdivalg, dersom FRP var uaktuell som regjeringsparti, og motstanderen var en ren høyre-regjering eller en høyre-sentrum-regjering? Nei, det klart det blir et enda tydeligere verdivalg når FRP sitter i regjering sammen med Høyre. Og det er jo ganske beskrivende at Henrik Asheim sammenligner Jonas Gahr Støre henvisning til hva FRP-statsrådet faktisk sier med korrupsjon, fordi at han sier at det ville tilsvart om vi hadde, eller dem hadde angrepet oss for korrupsjon. Jeg tror mange i Høyre også er rystet over det FRP sier. Jeg synes at når godhet blir et skjellsord, som Sylvi Listhaug bruker i godhetstyranniet, så er vi på ville veier. Og hvis ikke det er et verdivalg, om godhet er bra eller dårlig, da vet ikke jeg hva som er et verdivalg. FRP sier rett ut i programmet sitt, det er ikke noe mål å utjevne de forskjellene som oppstår i markedet. Vi er dypt uenige. En viktig politisk oppgave, det er å sørge for små forskjeller mellom folk. Og her er vi rett og slett uenige, det er derfor vi er forskjellige partier. Og så får jo folk bestemme da, vil de ha 4 nye år av den utviklingen vi har sett nå, eller vil de ha en ny kurs, mer rettferdighet, innsatt mot arbeidsløshet, bruk pengene på skole eller omsorg i stedet for skattekutt. Det er alternativet, helt fair, så får folk velge. Helt kort, Asheim, hva er alternativet som du ser det? Nei, alternativet er om vi skal faktisk gjøre de nødvendige reformene Norge står overfor. Tidligere var Arbeiderpartiet et parti som var med på den type reformer. Nå sier de stopp og revers på alt sammen. Og dette er et valg om vi skal reformere velferdssamfunnet vi er glad i, eller om vi skal la det forvitre fordi man ikke tør å gjøre endringer.